Kjære venner, jeg gleder meg over å kunne møte dere her. Universitetssyken for Angelicum i Roma, hvor vi har hatt mange studenter, og vi kommer til å ha enda flere. Det har vært mange forbindelser mellom Dominikanerordenen i historien, mellom Norge med Norge, og jeg håper at disse fortsetter å vokse seg sterke med hensyn til det dominikanske nærværet selv. Nå er det egentlig ikke jeg som har sagt ja til å holde dette foredraget, det tror jeg Gunnhild mente at jeg ikke hadde noe valg. Jeg håper hun ikke motsier meg. Og det er ikke Olavs omvendelsesforedrag, fordi det får dere mer eller mindre i prekenen i morgen. Det som jeg fikk som titel her var Tro i en brytningstid. Dette er første variant av dette foredraget. Jeg inviterer dere til å høre en endelig variant ut på vinteren en gang. Jeg har funnet ut at dette var et svært stort tema. Og dere får en del av råmaterialet som jeg kommer til å fortsette å bearbeide. Og hvis dere har synspunkter på det, så er jeg svært takknemlig for å høre disse synspunktene. Vi går nå i den siste fase av troens år. Det har på mange måter vært et spennende år i kirkens historie. Vi har ikke bare vært oppfordret til å befatte oss med vår egen tro. Særlig Pave Frans har sagt en del ting om tro som får oss til å tenke på nytt og får kirkens lære forhåpentlig i en, eller uttrykkene for kirkens lære forhåpentlig i bedre overensstemmelse med Guds generøsitet når det gjelder trosbegrepet. Det har i mange år vært snakket om en troskrise i Vesten. Jeg svarer på det med å si at jeg har svært bakbeholdende ved å kunne si noe om en troskrise. Det er en krise som vi på mange måter har definert, og som vi ikke har talt inn i. Jeg tror det meste av den krisen kirken opplever i vår del av verden har med forkynnelse og liturgi å gjøre, og ikke med tro. Den kristne tro er mer enn overlevelsesdyktig. Det skyldes ikke oss først og fremst, men Gud. Og det er Gud som gir troen til oss i gave. For å være helt konkret vil jeg påstå at alt for meget av kirkens ytringer i offentligheten dreier seg om moralske og andre konsekvenser av den kristne tro, og ikke om troen selv. Konsekvensene av troen kan begeistre mange, men det kommer an på hvilke av dem vi formulerer. Hvis vi ikke forteller og viser hva vi selv tror på, har konsekvensene ingen verdi for andre enn oss selv. Når vi hører om kirkens tro i media, så er det banale eksempler som velges. Å lære om kunstige prevensjonsmidler, skilsmisse, abort og ekteskap mellom personer av samme kjønn. Disse blir tatt for gitt. Men de blir også gjentatt, og vi blir marginalisert gjennom en slik prosess. Dette er en krise i seg selv, men den krisen er med naturretten mer enn med tro. Derfor vil jeg bruke mine tilmålte minutter på troen og forkynnelsen av den. Og så si en ting til i innledningen, at vi mennesker kan lett gjøre det vanskelig for andre å tro. Fariseisme i kristendrakt er svært utbredt.
Jag hade en äldre dam till skrift en gång för många år sedan när hon fortalte att hon inte trodde längre för att hon inte hållt sina dagliga andagsövelser till Jesus barnet i Prag. Detta är helt absurd, men i många versioner av förkynnelsen så har det drejt sig om ydelser som folk enten har pålagt sig selv eller andra har pålagt. Hvis de ikke har bedt sin daglige rosenkrans eller gått sin ukentlige korsvei andakt, så er det noe i veien med deres tro. Men det er å begynne i gammel hen. Samtidig som pressen og media for øvrig forsøker, eller muligens ubevisst, marginaliserer oss ved sin beskrivelse av vår lære, bemerkes det med forundring at vår tids mennesker ikke har lagt tro eller religion i baksen. Men nå er det, slik har det alltid vært relativt få som begeistres av tro på ingenting, noen tanken om et samfunn uten religion. Vi kan i midlertid i vår kultur ikke ta det for gitt at de som er opptatt av tro, av seg selv vender seg til kristendommen for å finne svar på sine spørsmål. Det er bare vi som tror som kan vise veien til kirken. Rett bortsett fra den ene konstante faktor, og det er den lengsel som Gud har nedlagt i oss. En lengsel efter å tro på ham, som vi enten blir oss bevisst eller ikke blir oss bevisst. Kanskje vi kan gjøre dette på en mer virkningsfull måte hvis vi vinner frimodighet til å snakke om det vi tror. Vi norske katolikker har nok en tradisjon for å være tilbakeholdende, så det er en tradisjon vi trygt kan forandre. Men vi er selvsagt preget av den kulturen vi lever i, og tro i norsk sammenheng er et ganske ensomt foretagende. Troen har med Gud og meg å gjøre, eller rettere sagt, med meg og Gud, for det er det jeg som tror. Og her kan vi trygt gå grunnig til verks, for alle vi som er norske og vokst opp i en norsk kultur, er ganske dypt preget av den norske pietismen. Vi må altså gå grunnighet til verks. Og hvor begynner troen? Troen begynner alltid med Gud. Det gjør liten forskjell om jeg tror på ham, men det gjør all verdens forskjell om han tror på meg. Det er et stort mysterium at han vil at et hvert menneske skal bli til, at han utstyrer oss med evner, sanser og vilje. For hver av oss har han nedlagt en trosbekjennelse, og den er nyansert og omfattende. Ikke to av oss er identiske. Nei, i hele menneskehetens historie er det ingen som har vært helt lik en annen. Vi har ikke nok en tilbøyelighet til å gradere evner, utseende og ferdigheter, men dette er ikke Guds synspunkt. Gud har derimot et synspunkt på det vi gjør med hans gave, fremfor alt at vi bruker det han har gitt oss. Anklagen mot ham som i lignelsen bare fikk ett talent, er nettopp at han ikke gjorde noe med det. Hadde han brukt det som de to andre, ville han ha utviklet og oppdaget flere. Vi er generøst utstyrt. Vi har alle fått mange talenter. Om vi hadde brukt hele vårt liv og all vår tid og energi på å utvikle dem, ville vi aldri rekke å ta dem alle i bruk. Det spennende, for eksempel når vi er 60 år gammel, er å oppdage evner som har ligget der hele livet uoppdaget. Det lykkelige mennesket ser hva han eller hun har fått av Gud. Men er vi opptatt av det vi ikke har fått, har vi begitt oss inn på en sikker vei til bitterhet og lykke.
lykkelig, og en stykke av denne veien kjenner vi ham. Det beste og høyeste som kan sies med oss med rette, at vi skapt i Guds bilde. Det menneskets særlige kjennetegn, og som sådan kalles vi til et evig liv med ham. Og dette livet begynte ved vår unnfangelse med hans kjærlighet formidlet av mennesket. Hva gjør dette med oss? Vi besvarer hans tro. Vi tror ikke alene, men sammen med ham som alltid trodde på oss. Når kjennes vår tro svak eller liten, blir ikke hans tro på oss mindre av den grunn. Gud ikke avhengig av gjensidighet, for vi kan aldri tro så meget på ham som han tror på oss. Og Gud slutter ikke å tro på oss om vi ikke tror på ham. Derfor må vi tenke klart om vi med 1. Johannes brev sier den som tror blir frelst. Vi sier dermed uten videre, ikke uten videre noe om hva det betyr å tro. Pave Frans griper til en gammel og kjent tradisjon når han sier at kirken i sin videste forstand er alle mennesker av god vilje, og derfor kan også ateister bli frelst. Det ikke noe nytt og radikalt ved dette. Det en gammel erkjennelse, men vi har vært tilbakeholdende med å ville legge ut hva den betyr. Det i dypeste forstand et optimistisk menneskesyn som er vårt katolske. Og når vi sier at god vilje er en tilslutning til Gud, så tror jeg vi sier noe som sant og riktig, uten å ha sagt for meget. Skal vi anta at vi må stå inne for trosbekjennelsen eller det nye testamentet, eller kan troens innhold overhovedet sammenfattes i skriftstykker? I eftertanke tror jeg vi innser at Gud ikke kan rommes i menneskelige vitnesbyrd om ham. Selv ikke de klareste, ikke engang det vi finner i det nye testamentet og de tre oldkirkelige bekjennelser, som det nærmeste vi kommer. Evangeliene forteller oss at mange forsøkte å fange Jesus i ord. De fikk erfare at Gud velger sine egne ord. Hver gang han gir oss dem, åpnes en ny innsikt i mysteriet for oss. Hvis vi tenker på beretningen om kvinnen som ble grepet i ord, og lovens ord var ganske klare, men han utleverer dem som var beredt til å fullbyrde dødsdommen, sin eller deres egen utilstrekkelighet, i det han svarer den som ren, kan kaste den første sten. Eller hans spørsmål, eller hans svar på spørsmålet som stilles om det tillatt å betale keiserens skatt, hvor han kom med det forstendige uventede, for mange jøder nok revolusjonerende svar, revolusjonerende også i sin uangripelighet, at keiseren skal gis det som keiserens er. Grammatikk et nedprioritert fag, men jeg sikker på at dere som nok ennå hadde en god grammatikkutdannelse, husker begrepene subjekt og objekt. For vår tro er Gud subjekt. Det han som handler, kaller, opplyser, og vi som gjenstand for hans handling, hvis vi vil. Han tvinger ingen til tro, for han har høye tanker om vår verdighet. Det vi ikke vil gi ham,
vil han heller ikke ha. Men Gud faren I lignelsen om den fortapte sønn. Hans tro forblir ensidig inntil den fortapte sønn eller datter vil gjengjelde. Gud tror fullkomment, men vi har ikke den evnen. Vi vet ikke helt hvem han vi som tror. Kan imidlertid leve med det, fordi vi kjenner ham godt nok til å vite at han god, og bare vil det gode for oss. Likeledes det en vekst I vår tro, som Jesus sier til disiplene Sjækårsdag, den hellige ånd skal føre oss til hele sannheten. Det vi må godta at vi føres dit, og at det Gud som definerer sannheten. Hvorledes skjer det? Her har vi hver av oss en historie å fortelle, men la oss begynne med det som felles eiendom. Kirken har vokst gjennom århundrene I antall troende. Den har nådd kirkeverdens mest avsidesliggende hjørne. Evangeliet oversatt til et hopetall av språk. Forkynnelsen har funnet uttrykk som beveger hjertene, uansett deres bakgrunn. Det som sies I Kristus I prekenen søndag forståelig for det, I større eller mindre grad, men kan være helt utilgjengelig for personer av en annen bakgrunn. De som kommer fra andre kulturer kan ha problemer med å skjønne en norsk preken, selv om de måtte forstå hvert ord, for de har helt andre assosiasjoner med dem. Alle misjonærer I kirkens historie har måttet lære seg å tilpasse forkynnelsen til lokale forhold og menneskenes forutsetning. Vi skulle kanskje tro at evangeliets innhold blir utvannet eller svekket gjennom alle disse oversettelser og forklaringer, men det motsatte tilfellet. Ikke bare finner vi gode misjonærer sanne ord og bilder for tro. Deres egen tro blir styrket og fordypet I denne prosessen. Likeledes kunne man tro at den voksende avstand I tid til Jesu liv og det nye testamentet, og så ville føre til en større avstand når det gjelder innhold. Slik det altså ikke. Og det den hellige åndens gjerning at budskapet ikke kommet på avstand for oss til tross for disse faktorene. Jeg vil heller hevde at vi en sjeldent privilegiert situasjon I det katolske Norge. Til oss kommer troende fra hele verden. Sankt Olav menighet I Oslo medlemmer fra 205 forskjellige land. Vi skulle tro at dette måtte føre til fullkomment kaos. Når vi har for så vidt også våre opplevelser av kaos, men der skaper stadig orden ved god vil. Jeg tror også at det den hellige åndens gjerning at vi ikke utmattes og fremmedgjøres. Tvert imot opplever vi at dette bringer liv, energi og glede I menighetene og bispedømmet. Pinsedag I Jerusalem hørte forferdede mennesker at ulærdede galileere plutselig kunne forkynne evangeliet på alle kjente språk, og så dro de ut I hele den verden som kjent. Vi opplever at alle tungemål og folk kommer til oss. De som kommer preget av sine hjemlands katolisisme, og de gir oss del I sine tradisjoner. Jeg forvisset om at dette mangfold, til tross for forvirring og misforståelser som bitterlig oppstår, bidrar til et felles, sant og troverdig vitnesbyrd om Kristus. For troen formidles ikke bare I ord. Det det hele mennesket som gjør dette. Og det finnes ikke bedre enn gode gjerninger
Magic Pride, Prestekjærlighet i forkynnelse. I 1982 kom jeg som kapellan til Bergen. På denne tid kom det også mange flyktninger, særlig vietnameser. Og vi gjorde så godt vi kunne for dem, både i menighet og skole. Ofte var det ikke mulig å snakke med dem, for det var ikke annet av fellesspråk enn noen mulige brokker av engelsk eller fransk. Jeg husker besøk hos familier hvor det eneste jeg kunne snakke med var barn i 4-5 års alder, og de måtte påta seg å være tolker. En av disse familiene var bekymret på mine vegne fordi jeg ikke hadde noen katolsk familie selv, så de tilbød meg å være min katolske familie, og de har holdt sitt ord inntil denne dag. Jeg skal ikke snakke om integrering, for det er ikke det dette dreier seg om, men jeg melder meg med en observasjon. I våre menigheter vokser folk fra hele verden sammen, og det skjer bemerkelsesverdig konfliktfritt. Noe som gjør inntrykk langt utover våre rekker. Kristi skikkelse blir synlig i mennesker av alle tungemål og folk bokstavelig talt. Dette blir til forkynnelse. Det er troen som virker dette i oss. La oss vende tilbake til det jeg sa om den gjensidige tro. Jeg spør av og til konfirmantene om det er lettere for dem å tro på seg selv enn det er å tro på Gud. Og jeg får forskjellige svar på dette spørsmålet. Det er de færreste av oss som kan gå livet igjennom uten alvorlig tvil når det gjelder oss selv. Vi konfronterer oss selv med spørsmål om vi er dyktige nok, arbeider nok, om vår intelligens strekker til. Mange sliter med helse og utseende, for å nevne noe. Og slik kommer ikke bare fra innsiden. Ingen av oss kan gå igjennom livet uten å bli utfordret på negativt vis av andre mennesker, som regel helt urimelig. Sorg og plage kommer også av seg selv. Hvem av oss kan si om seg selv at han eller hun er båret av troen på seg selv, når sykdom, død, økonomiske vanskeligheter, eller hva det måtte være, rammer oss. I slike kriser er jeg takknemlig for å kunne balansere resten av min tro på meg selv, med min tro på Gud, og vite at hans tro på meg er urokkelig og ufortjent. Det å høre hva unge mennesker kan motta av stikkpiller gjennom sosiale medier, og hvilken utsøkt ondskap deres jevnaldrende kan finne på å utsette dem for. Må de som kommer fra slikt uten sår på sjelen, enten være usedvanlig balanserte, eller ha et overdimensjonert ego. Jeg er glad jeg vokste opp i en tid da telefonen var det mest avanserte kommunikasjonsmiddel, med foreldres påminnelse om at tellerskrittene ikke var gratis. Den gjensidige tro er også et annet uttrykk, og det er fellesskapet av dem som Gud tror på, og som tror på Gud. Det er altså vi som sitter her. Lykkelig er de som kjenner mennesker som vil dem vel, og som tror på dem. Ensomhet i religiøs forstand er en tung bygd. Ensomhet i det hele tatt er det, og det er mange som bærer det. Men også på det mellommenneskelige plan ser vi at en del tro er en forutsetning for en intakt tro. Men heller ikke denne virker hvis den ikke er reflektert.
Verken intelligens utseende eller dyktighet gir en personlighet dybde. Og våre skarpe sider kan bli til halmstrå vi klamrer oss til. Og det ikke nok å bygge en tro på uansett hvor høyt vi måtte skåre, eller hvor lite vi ser av vår nød. Skal ikke forfølge denne tankerekken videre, jeg tror dere kjenner poenget. Troen på oss selv er langt fra ubesværet, og lykkelig er den som kan komme ut av sine kriser i likevekt. Mange mennesker lever i forventningen om den fullkomne kjærlighet eller det fullkomne ekteskap. Men mennesker er ikke fullkomne, og vi er urimelige og uten selvinnsikt hvis vi forventer at andre skal kunne gi oss dette. For fullkommenhet finner vi bare hos Gud, noe vi burde vite ut fra oss selv. Winston Churchill sa en del provoserende og en god del interessante ting. Han sa blant annet det i bunn og grunn tåpelig å tro at, at bare det vi forstår kan være sant. Jeg tror jeg vi kommer mange moderne menneskers trosproblem nær. Ingen av oss kan vel hevde at vi forstår Gud. Derfor kan vi lettsindig overlate tilværelsens mysterier til vitenskapen. Og naturvitenskapen har allerede funnet eller vil finne svar på alle spørsmål tror mange. Det er kanskje tilstrekkelig å minne om at det er ganske mange Nobelpriser i naturvitenskap som utdelt på grunn av forfeilede teorier, har det vist seg selv. Men det er også forfeilende å høre og se hvor mange mennesker som vil godta noe de oppfatter som vitenskap for å finne forklaringer på ting de ikke selv kan forstå. Det kan gå skille lenger enn noen form for religiøst. Darwinismen er inntil vår tid en teori som ikke er bevis. Men den har en religiøs status for ganske mange mennesker. De av eldste blant dere kan huske et ord som rasehygien, som var en populær ting på 20- og 30-årene, kanskje enda lenger. En tid av omstreifelover og steriliseringsbestemmelser også ble hjemlet i norsk skrift for personer som har ment det ikke hadde de riktige genene. Troen på at genene eller bakgrunnen gjorde personligheten, den bygget på en teori av en vitenskapsmann, men en utvikling av den som han aldri ville ha innestått for. Og mange andre skråsikre resonemanger som gjennomføres på bakgrunn av darwinistiske forestillinger, den hører vi ennå i dag. De viser hvor lett det er for mennesker som mister gudstroen eller ikke finner frem til den å tro på hva det måtte være som forklarer livets godt. Jeg tror vi som tror, det er vår oppgave å vise dem at tro er bare ett mål, og det er han som gav oss liv. Og min egen tro, jeg skal ikke ha noe langt foredrag om den, men gi dere et lite innblikk. Når jeg i messen løfter hosten opp og sier, se Guds lam, se ham som bærer verdens synd, så ser både dere og jeg den samme hosten.
Men jeg ser jo også dere. Jeg ser dere som Kristi skikkelse. Dere som kommet sammen for å motta ham, kommer sammen for å bli ham lik. Der har vi alle våre seire og nederlag, men vi har vår vilje intakt. Og det denne vilje som vi besitter sammen til å bli Kristi legeme, som gir Kristus en skikkelse, og som gir kirken troverdighet langt utover det vi som personer kan gi. For dette mysterium, det skjer faktisk gjennom oss, som av vår tro vil bli mest mulig lik ham, og gjøre mest mulig av hans hjerne. Vi har alle kjent helgene. For alt jeg vet sitter det helgene i denne forsamling. Og det vårt kall å bli helgen. Men det Gud som driver oss frem mot helgen. Jeg kjente som barn to helgener som har preget mitt liv i en sjelden grad. De var begge medlemmer av den norske statskirke og meget fromme. Men det jeg merket hos dem var noe av det samme som jeg merker i Messens mysterium. Det var når jeg så alt de gjorde og alt de sa, så var det for å formidle noe imellom menneske og Gud. De tok en opp i egen bønn. De ventet alltid på en anledning til å si gode og oppmuntrende ting. De trengte seg aldri på. Den ene av disse var en eldre, i praktiske henseende, ganske hjelpeløs lærer. Man satte alltid til ham de vanskeligste klasser, med de mest rammete av guttene. Hver eneste gang skjedde det mirakel i disse klassene, at de ble temmet, og at de slemme guttene ble, om ikke ekstremt snille, så moderat snille. Han var i stand til å forvandle mennesker gjennom sin tro på dem, som han helt bevisst formidlet fra Gud. Jeg kan ikke kanalisere ham naturligvis, men jeg er ganske sikker på at han er av dem som ber for oss for Guds åsyn. Men om vi med rette kan kalles helgener eller ikke, det kall som troen har nedlagt i oss, skal bevege oss til noe av det samme. Og det ikke umulig for noen av oss å se mer på andre mennesker, deres behov og deres nød, eller dele glede med dem, eller hva det måtte være. Dele deres tro med dem, eller vise dem hva troen gjør. Av dette skjer store ting. Alle som er av mot og utholdenhet i dette vil vite at det ikke fra meg det kommer, men det noe jeg formidler ifra Gud. Troens år skal vende ut i det at Kristus får en synlig skikkelse. Troens år må vende ut derfor i at vi er bevisst at vi er en del av Kristi skikkelse, eller Kristi legeme på jorden. Som han har virket gjennom mennesket fra pinsedag og frem til i dag, vil han gjøre det i tiden til sin gjennomkomst. Det eneste vi kan si til det, vi som tror og vi som blir trodd på, er at vi vil være en del av hans legeme,
at vi synlig var berørbar, vil formidle og gi det han ville gi. Kraft til dette får vi i sakramentet. Kraft til dette får vi i bønn og gjensidig støtte. Men også i den kjærlighet som Gud alltid har vist og gitt oss, og vil fortsette å vise og gi oss. For det bare den som blir trodd på av Gud, som Guds bevisstheten om dette, det som gir oss mot til å leve det kall som troen gir. Og det vi som mottar, men med evnen til å formidle. Større og vanskeligere ikke dette mysteriet. Så vi bearbeider dette ganske bevisst i de få uker som igjen av troens år, så tror jeg vel også vi vil nå større innsikt i kirkens mysterium, men også i det mysterium hver eneste av oss er. Jeg ønsker dere lykke til i den prosessen. Jeg gleder meg til at vi i morgen kan begynne et nytt troens år. Det neste år 1000 år siden den hellige Olavs omvendelse og dåp. Vi feirer den på en tilfeldig valgt dag. Men vi håper på hans forbønn hos Gud for det folk han døde for. At de ser inn i mysteriet og vil forandres, sånn som han fikk se inn i mysteriet og ble forandret av Kristus. I Faderens og Sønnens og den hellige ånds navn. Amen.